Aha er historie, og Morten Harket har gått av scenen. I hvert fall for en stund. I høst har han brukt superstjernestatusen til å hjelpe voldsofre på Jamaica, men han er helt klar på at det ikke er siste gang vi har sett ham på scenen. Når UNICEF spurte meg, så tenkte jeg at jeg ville gjerne prøve å få det til bare. Jamaica var et av områdene som var aktuelle for UNICEF, og det vi endte opp med landet på. Er dette en konsekvens av at du på en måte er stor stjerne og føler at du kan bidra? Må jeg svare på det stor stjernespørsmålet? Det er både et humanitært spørsmål, kan du si, som er den ene naturlige begrunnelsen for å støtte UNICEFs arbeid, men det er også et politisk spørsmål. Hva slags verden er det du tror på? Vi har alle store kapasiteter, og du vet at du begynner å kjenne dine. Because you've shown that you're very good at certain things. I have a lot of things that I'm good at. I'm good at jumping, playing football. Du kan ikke hjelpe alle, kan man godt si, men du kan hjelpe den ene. Det skal så utrolig lite til. Er det noen som festet seg helt sånn spesielt til deg, og som du ikke klarer å slippe taket? Ja, det gjør det jo hele tiden, bevares. Hva gjør du med det da? Du har lyst til å ta dem med hjem. Jeg tror alle har det. Men hva gjør du med det da, når du står der nede og vet at jeg skulle så gjerne tatt dem hjem, men jeg kan ikke? Nei, men du har et politisk system som effektivt stopper det. Det er fryktelig vanskelig å gjøre noe sånt, for det første. Jo, men rent følelsesmessig. For deg. Ja, du må jo bare håndtere det. Det er mye følelser jeg må håndtere hver dag. Hun fikk jo faren sin skutt og drept når hun var 10 år gammel. Hun ene lille jenta som spratt rundt der. Det var en fantastisk krabat, altså. Som jeg da selvfølgelig hadde veldig lyst til å bare ta med rett hjem. Jeg har en datter hjemme der som hadde satt enormt pris på det. Jeg har flere, for så vidt, som hadde satt pris på det. Men hun var vitne til at faren hennes ble drept. Og det er ikke uvanlig. Morten, jeg vet jo at du ble litt plaget som barn. Og derfor så tenker jeg også, tror Mobba, du... Mobba, ja. For det du mener, ja, absolutt. Og derfor så sitter jeg også og tenker, tror du at det du opplevde, og den kampen du kjempet for å komme videre, er også medvirkende til at du forstår det bedre? Jeg vet ikke, du. Fordi at jeg ble det, og sånn ble det for meg. Så jeg har jo utviklet meg i veldig stor grad som følge av det. Jeg tror nok egentlig at det jeg opplevde i barneskoleårene, det var det kanskje det som forberedte meg best på å komme i en posisjon senere i livet hvor jeg har levd under en sånn høy grad av eksponering. Jeg var en veldig kjent figur, kan du si, som liten også, men da med et litt annet fortegn. Men altså, som jeg har sagt det før, altså, men forskjellen på hylles og korsfestelse er, det er en papirtynn vegg, altså. Det er det samme vesenet som er aktivt. Jeg skal bare litt lenger ned. Ja, ikke sant? Jeg trykker den. Nei, det er ok. Jeg er i full sving med spennende ting i musikk. Og det er stimulerende. Morsomt å drive med. Kommer du noen gang til å slutte å stå på scenen, tror du? Ja, altså jeg stopper jo hele tiden, altså men jeg starter igjen, og så stopper jeg, og så... jeg vet ikke. Kjempebra. Takk skal du ha. Og i morgen så er det Humorgalla på TV Norge, der du kan se mer av Morten Harket. Her hos meg er det slutt for i kveld, men vi er tilbake neste lørdag. I mellomtiden, sjekk ut godkveldnorge.no for ferske kjendisnyheter, og ha en kjempefin helg.